Hallo, da er jeg tilbake igjen. Da er det ny survival. Part 6. Nå er jeg egentlig ikke helt sikker. Det er vel part 6. Ja, hvis det er feil, så beklager jeg det. Men i hvert fall, sist da. Da var vi ute og fant noe... Hva heter det nå? Mineraler, eller hva man kan kalle det. Fatt noe sånn der... Iron, kull og litt sånne ting, bla bla bla. Men jeg tror jeg skal fortsette med det nå. Så jeg får vel ta meg litt ekstra mat, tenker jeg holder. Og et ekstra sverd. Ja. Og så tror jeg har glemt... Skal jeg sjekke om en liten ting? Nei. Ja. Da går vi ned. For jeg husker nemlig nå hvor hula var. Jeg bare, sorry, for de forrige videoene er litt veldig forskjøla. Det er fortsatt, så... Ja. Same shit. Men ja, i hvert fall at fetteren min har en kanal. YouTube-kanal. Han har også Minecraft-videoer, da. Han heter Lollelol12. Lollelol. Men jeg kan... Kan skrive ned navnet nedi greia. Der hvor man skriver ting. Så kan dere gå inn på der. Gjerne, vær snill, subscribe til han. Oh, fuck, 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 fuck. Ja, gjerne subscribe til han. Jeg synes det hadde vært veldig fint. Vær snill, gjør det. Han har veldig kul video. Men han har Minecraft han også, da. Men, ja, han snakker engelsk. Vær snill, subscribe og like videoen hans. Også som, det også, som dere kanskje også har sett på de ordene nå. Forrige, eller på den videoen jeg har hatt. Med blant annet Twilight Forest og sånn. Rett etter at den videoen ble innspilt, så ble selve modden klikket helt fullstendig. Jeg klarte å gjøre noe annet. Jeg tok en Force Update, så skulle jeg laste den inn på nytt, men det jeg lagget jo hele greia, så da fikk jeg aldri fikk fått den tilbake igjen. Men hvor er jeg nå? Ja. Og så, ja. Skal vi se. Oh, fuck, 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 fuck. Nei! Nei! Why me? Fucking ding. Jævla creepers. Fuck! Helvete da det. Ja, ja. Ja, og hvis ikke dere har sett den andre YouTube-kanalen min, så kan dere gå inn på... den part nummer 5. Gå inn på part nummer 5 av Minecraft Survival. Yay! Og der står navnet på den serveren min. Ikke serveren, men nei, fuck. Andre kanalen min. Faen, ta de der tingene, ass. Ja. Sorry for det, men... ja. Skal vi se om jeg har noe mer å snakke om, da. Jo, vær snill og like videoen, og subscribe på meg. Eller abonner, sånn... på en kjedelig måte. Oi, faen. Ja. Og så må jeg også si at den forrige videoen jeg hadde... Den der... Minecraft 1.2 first video. Det er faktisk den første videoen. Det er faktisk den andre videoen, fant jeg ut at det var. Det var den andre videoen som er tatt av 1.2. Ja. Og, men den er tatt med den andre PC-en min. Men min egen PC, dette er egentlig forfatterens PC jeg bruker her nå. Men det er tatt med min PC det da, så det er veldig laggete. For
For den lagger noe vanvittig når man ja, filmer på den. Men også, i hvert fall også, så var det sånn at jeg skrev what is that? What the fuck is that, liksom? Og da, men jeg har funnet ut hva det er. Oh my god. Det var en Iron Golem. Jeg skjønte jo ikke noe. Faen, jeg skrur av det. Så, a little bit crappy, men i siste video så fant jeg en sånn der hule, sånn der ravine av noe slag, men nå aner jeg ikke helt hvor den er egentlig. Så jeg prøver å finne dit nå. Hvis dere lurer på sånn liksom, hvis dere lurer på hva jeg gjør. Her oppe tror jeg kanskje den her kan være. Nei, her var jeg sånn. Egentlig er jeg litt forvirret hvor jeg er og sånn da. Jo, jeg vet ikke om jeg har sagt det, men jeg er også på Facebook da. DMBF6. Selvfølgelig. Og Minecraft-navnet mitt er Magnetus Poop. Sex Poop. Magnetus Poop. Ja. Please subscribe. Ja, fuck. Han er egentlig ikke hvor jeg er. Han er egentlig ikke hvor jeg er. Er det her? Nei, er det... Åh, jævla helvete. Ja, vi får gå opp her også da. Ja, her er det, tror jeg. Her er det! Ja, jeg fant fram. Ja, da er vi her. Skal vi se. Her var det jo veldig spennende. Det var ikke noe ravine, men... Ja, det er vel noe mer enn det der, skal vi se. Så kan jeg jo bare, oi, kult. Ja, så kan jeg jo bare filme i 10 minutter. Så jeg egentlig, nå tror jeg vel kanskje jeg er på nummer 6 minutter. Jeg aner ikke. Ikke. Oh my god. Der. Det hjelper jo. No! Nei! Ok, den hulet her, jeg må bare si hva dritirriterende. Jeg har ikke lagt ut noe særlig videre i det siste, men det har vært fordi at jeg har vært hos mamma, og der har jeg ikke noe særlig tilgang til å legge ut videoer. Åh, det var veldig irriterende musikk. Litt fin. Veldig irriterende. Det er litt skummelt å gå ned i hullene, tilfelle jeg ikke skal finne frem til der hvor jeg starter igjen. Ja, det går vel sikkert fint, det. Oi. Nå vet jeg hva jeg er. Have no, I have no ID. Oi, yay, redstone! Woo, her var det en ravine.
Der ble det faktisk avbrutt, men ja. Same shit. Det som også er litt dritt med denne PC-en her, dessverre, er at den bruker så fucking lang tid på å laste ned de videoene til Bandicam. I am so scared. Wow, sånn. Nei, søren, jeg kan bare bruke det med metallhakke. Ja. Hørte jeg akkurat en slime nå? Jeg tror jeg hørte en slime. Ja. Det er sånn jeg hører der borte, hvis noen av dere hører det. Her er det dritmyg redstone nå. Det er slime. Wow. Dritt også. Det er så vanskelig å finne redstone. Nei, ikke redstone. Det er enkelt å finne, men diamanter. Nei. Back in business. Wow. Lapislazuli. Kult! Burde jeg ta med det, eller? Det er vel ubrukelig, egentlig. Ja, jeg tar det noe med. Jeg gidder ikke å ta med alt her nå, ass. Fuck that. Ok. Det lagget det litt. Diamanter, hvor er dere? Så dette er litt kjedelig å se på når jeg leter. Det er kanskje litt kjedelig å se på, men... Det er vel egentlig verdt det. Ok, nå driter jeg i redstone, ass. Nå har jeg 39 av dem. Nå skal jeg ha... Iron? Diamond. Åh, jeg er så redd for at jeg ikke skal finne veien tilbake. Der, her pleier det å være diamanter. Gull! Oh my god! Hvis jeg skulle vært så uheldig å miste alt dette, da ble jeg jævlig irritert. Nei! Nei! No, please, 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 nei!